Ja, ordfører. Det ingen tvil om at beslutninga for så vidt tas i juni. Men vi har en folkeavstemning før det. Så jeg håper og tror innerlig at det flest mulig som bruker da rettigheten sin til å faktisk avgi en stemme. Det vi gjør nå er å gi en anbefaling. Vi sier ikke nødvendigvis hva det er som blir vedtaket i juni. Det avhenger selvfølgelig også av hva folket mener, også i folkeavstemningen 23. mai. Dette er fortsatt helt opp til folket. Vi har gitt en anbefaling basert på det totalbildet som vi gir. Så kan det hende at ja, vi er 13 stykker i Senterpartiet, men de har jo sin rett dem til å gi sin stemme på samme linje som om vi var 8 som satt der, eller om vi var 10. Og hvis man er uenig i det forslaget vi har, så har man sin stemmerett til alle andre, skulle jeg si, som ikke er i Senterpartiet, på lik linje med oss som sitter i Senterpartiet. Det er da man har anledningen til å egentlig, vi som ja, er for eller imot den totalvurderingen. Vi har egentlig kommet såpass langt i prosessen nå. Vi har holdt på i 2 år. Det er noen måneder bare igjen til dette her faktisk er opp og avgjort, og tidsfristene har gått ut. Hvis at vi ikke nå er i stand til å gjøre en totalvurdering om å bruke siste måneden på en måte inn mot fristen, da er jo det på en måte, det sier i så fall en hel masse om prosessen, og om hvordan den er lagt opp. Men vi tenker det at nå har vi jobbet så lenge med det her, ting begynner å være såpass avklart at når du begynner å oppsummere det, så holder vi egentlig på å lande. Og derfor så fremmer vi det forslaget, og som sagt, det er basert på at vi anser at vi setter for å gjøre en jobb for folket, og folket etterspør hva vi mener, og det er egentlig det vi gjør.